say? Yes, vi starter med et tomt program. Hva er det vi må analysere oppgaven litt her? Vi har tre bøker, og vi skal analysere de tre bøkene. Vi skal se på tegn, på ordlengde og setningslengde. Så vi har tre bøker. De skal åpenbart leses inn. Vi skal telle opp tegnfrekvens, gjennomsnittlig ordlengde, gjennomsnittlig setningslengde. Og det her ligner litt på det vi gjorde sist, denne oppgave 9. Det som er forskjellen nå er at dataen ligger i tekstfiler, og ligger i tre forskjellige filer. Og i oppgaven så foreslås det at vi skal legge dette inn i et array med tre kolonner, bok 1, bok 2, bok 3, og her ligger da frekvens av et. Og det er greit nok. Og det er det. Trenger ikke vi ta noe sånn read-in på, for vi vet hvor mange tegn vi har nedover her. Jeg tror det var 35. Og vi vet at vi har tre bøker. Så det kan være R1 til 3, 1 til 35 med todimensjonal array. Så da vet vi hvor langt det kommer til å bli. Men vi har et lite problem. Filer er organisert i linjer. Er det noe problem på oss? Vel, egentlig ikke når vi skal tegne tegnfrekvens. Men hva med setningslengde? En setning stopper her og fortsetter her. Vi kan jo selvfølgelig... det er ikke noe stort problem, egentlig. Det betyr bare at sist så tok jeg en laget en sånn setning starter, og så kom vi til hit, så tok vi avstand mellom de to, men det blir litt ubehagelig når vi er over en linje. Altså det er greit nok. Dette er et eksempel. Eksempel. Punktum. Da kan vi trekke fra dit til dit. Men hva hvis det står dette er et eksempel på neste linje? Da må vi regne fra hit til hit, og det er ikke like lett. Men vi trenger jo egentlig ikke trekke fra. Vi kan jo bare telle opp antall ord i setningen, så sånn at vi ikke kommer til slutt på setningen, så sier vi pluss 1, pluss 1, pluss 1, pluss 1, det går helt fint. Så i stedet for å regne setningene fra dit til dit, så teller jeg fortløpende opp hvor mange tegn det er i setningen. Og vi skulle ikke regne setningslengde i ord, så det er ingenting om. Så da vil jeg velge å regne setningslengde og ordlengde. Det er like greit, for vi skal jo egentlig bare se på noen forskjeller. Så kan like greit det er da som å begynne å se på ordforskjell. Men vi kunne unngått det da også, for vi kunne lese filen inn til stringer. Stringer i Cubasic kan lese hele filen inn til en string. Bare summere opp, så du får én lang string. Kanskje legge inn i blankt imellom. Så, ja, vi trenger noen kunst oppi her. Private... kunst setningsstopp. Setningsdeler. Er string lik, og det var punktum, utropstegn, spørsmålstegn. Det er det som skiller en setning fra en annen. Så har vi private kunst o-deler. Er string, det er det som skiller et ord fra et annet, blank, komma, punktum,
spørsmålstegn. Det er jo ganske, ja, vi kan ha noe. Nei, jeg tror jeg er fornøyd med det. Vi kan utvide senere hvis vi vil. Og så vil vi ha private const fil path. Adressen til filen er string. Og det er, hva er det? Men vi må bruke det hit. Vi må der. Og så tar vi copy address as pathway. Sånn, da har vi filadressen. Og så har vi private const. 2, 1. A string er lik Martin Skrøde. Her bare bygger jeg opp en slags infrastruktur jeg skal bruke etterpå. Det var sylt. Og bok 3 var, om jeg skriver det rett, understudenter til deg. Sånn, det her er bare dill. Ok, nå skal vi lese inn filer. For bok lik 1 til 3. Vi har tre bøker. If bok lik 1, den fil er lik filpath, og bok 1, nei, vi kan si fil er lik bok 1, mange måter å gjøre det her på, men den er enkelt. Bare tre bøker. Hvis det var flere som måtte lagt inn i et grei eller et eller annet, eller en tabell eller noe sånt ting, og ordnet det, men siden det var tre stykker, så klarer vi det på denne måten her. Det er ikke all verdens setninger. Else, fil er lik bok 3. Fil er noen navn på boken, og det må vi fikse. For det kan hende vi trenger senere når vi skal skrive ut hva som bok det er. Og filen blir da lik filpath og boknavn og .text. Yes. Så nå skal vi lese den filen. Vi må lage en sånn free file, den kan vi lage utenfor, for den vi bruker samlet for alle boken. F-nummer er lik free file. Vi kan dimme ting etterpå. Og da har vi fått den, og så sier vi open fil for input as F-nummer. Yes. Og så skal vi lese filen. Do while not for the sun. Jeg er så glad hver gang jeg får det til deg. Yes. Nå skal vi lese inn linje for linje. Jeg tror det heter line input. F-nummer, komma linje. Yes. Ok, nå har vi fått en linje. Og så skal vi gå gjennom linjen og analysere. Ja, vi kan ta ut et tegn. Tegn er lik, nei, for i lik 1
skal vi, for det første skal vi se ordlengde. Vi skal se om det er ordskille. If in string orddeler kalt vi den. En orddeler tegn. Den sum ordlengde vi teller opp lengden på, altså summerer en lengde på ordet. Ordlengde pluss ordlengde settes da til 0. Yes, det var hvis det var et O, og så må jeg telle opp antall O også. Ups. Sånn. Så har vi håndtert lengden på O. Vi skal beregne gjennomsnitt i ordlengde. Vi har sum og lengde. Ja. Ja, eller flere, men det, der skriver vi ett tegn. Ja. Ja, nettopp. Nei, det innstring gjør. Den der sier jeg let fra posisjon 1 i O-deler, og O-deler er der. Let fra den første, gjennom den, og hvis du finner det tegnet tegn i den stringen, altså i vårt tilfelle en blank komma punktum, så returnerer du tallet der det forekommer. Så hvis det finnes en blank, returnerer den 1,2 punktum 3. Så hvis den, mens jeg ikke finner det, da vet vi at da var det noe annet, ikke var et oddelingstegn. Men her, altså, men altså, det er rett å lage en innstring. Det er ikke deklarert, men tegn er, altså, det er, det vil være en dim. Dim, ja. Tegn er string. Jeg tar det her til slutt, det er en deklarasjon. Men vi kommer til å lage en innstring etterpå selv, for det er peanuts. Men den sier, ok, let fra posisjon 1 i O-deler etter dette tegnet, finner du returner posisjonen til tegnet i den stringen. 1, 2, 3, 4, 5. Så er det, det skal egentlig stå større enn 0 her, det er litt forvirrende. Hvis det er større enn 0, da har vi fått et O-deler, så tar vi O-lengden fra det forrige ordet og legger til summen, tar opp antall ord, setter O-lengden til 0. Det er en mulighet, det andre er at det er en setning. If in string setningsdeler tegn sum setningslengde pluss setningslengde. Så vi må regne ut denne setningslengde et eller annet sted. Og så sier jeg antall setninger lik antall setninger pluss 1. Og setningslengde lik 0. Ok, det var de to mulighetene der. Hvis ikke, da sier jeg at ordlengde har økt med 1. Nå, husk, nå teller jeg lengden, altså det her antall tegn i ordet, og setningslengde antall tegn i setningen. Setningslengde lik setningslengde pluss 1. Egentlig, det skal egentlig bare gjøres dersom det ikke var en sånn deler.
sette den til minus 1 der da. Det er litt juks. Fordi at jeg vil ikke telle komma punktum blanke som er del av 2. Så hvis det er en av den, men jeg kan jo heller gjøre sånn. Og det er litt juks, det kan jeg heller si. Hvis ikke noen av de to tilfellene her, men jeg må dessverre, jeg kan ikke ha en else, fordi at det kan hende det både orddeling og selvfølgelig setningsdeling, som jeg har to if-setninger. Men if, hvis den er lik null, ikke orddelingstegn, og den her også lik null, da kan jeg telle opp. Da vet jeg at da er det et vanlig tegn, og da legger jeg det inn i ordlengde og setningslengde. Og så skal jeg også telle opp tegnet, men det skal vi gjøre uansett, for vi vil telle opp punktet vårt, så ser vi utenpå. Så sier jeg call, tell opp. Nextly, loop. Da skal vi definere hva vi har brukt her. Vi har brukt dim f nummer s integer. Vi har brukt i s integer. Vi har brukt pil s string. Linje S-string. Og så har vi brukt sum ordlengde. Det er en long. Og så skal vi ha din antall O as long, antall setninger as long. Da tror jeg vi begynte å deklarere det meste. Ok. Nå har vi egentlig gjort jobben. Bortsett fra vi ikke laget den tell opp. Vi går fra bok 1 til 3. Ja. Selvfølgelig. Vi har jo tre nei. Vi ja, jeg må bare regne ut dim, gjennomsnittlig s dobbel. Og så din gjennomsnitt setningslengde s dobbel. Og vi har tre bøker, så vi trenger jo tre av de her. Vi fikser det. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En for hver bok. Og bok, det har det nummer der 1 til 3. Så når vi er ferdig her, så sier vi gjennomsnitt, hva heter alt igjen av det? Ordlengde av bok, lik av bok. Nei, vi skal ha sum ordlengde, heter det.
person, så da må vi nok sjekke if antall o. Nei, det vi gjør sånn som vi gjorde sist. If antall o lik 0. Eller antall setninger lik 0. Altså, vi må jo passe på at brukerne ikke får trykkfeil. Eller. Det er engelsk her. Det här kan vara fem eller stile, tom eller ett eller annat sånt. Men vi måste passa på att vi ger en felmelding. Inte någon sån issue basic division by zero. Det kan inte vi acceptera. Så vi tar den. Då har vi gjort hela jobben vår. Så det är lite kode här också. Vi ser på vi får då vi går igenom de tre böckerna. Vi lägger in filnamnet här ut från boknamnet, beregnar det, öppnar filen på input, vi läser en linje, vi går igenom hela linjen, vi trekker ut ett tecken, vi checkar om det är ett nytt ord, vi checkar om det är en ny setning. Hvis ikke, så tallar vi upp ordlängden och setningslängden 1. Det har skrivit ut, vi tallar upp tecken. Hvis vi har null ord og setninger, så gir vi feilmelding, ellers beregner vi gjennomsnitt ordlengde bok, gjennomsnitt setningslengde bok. Very good. Vi bør kanskje close filen. Her. Vi skal bruke den om igjen til neste fil. Nå har vi gjort alt vi skal gjøre unntatt å telle opp. Og det er piece of cake. Den lager vi her. Private sub tell opp by val tegn as string. Vi får inn et tegn. Ok. I den oppgaven som ligger et eller annet sted her. Står det hva vi skulle telle opp, det var A til Å. Og så A til Å, punktum, komma, kolon, semikolon. 1 til 33. Ja vel. Det fikler vi litt for problem. Så vi lager et array her. Private frekvens 1 til 3. Hvorfor det? For vi har tre bøker. Og så 1 til 33. Og det er ja, lov. Flott. Nå skal vi sjekke om tegnet ligger i den listen vår. Da har jeg et forslag. Vi lager private const. Dette er veldig smart. Jeg tenkte på det da tidlig. Tegn. Tegnliste. String. Og det eneste problemet her er at vi må skrive A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Ä, Ö, Å. Punktum, utropstegn, komma, hva mer var det? Semikolon, ja, men vi kan ta kolon og alle tegn som de kan finne på å bruke. Tror du han Hansen bruker og tegn? Ja, kanskje han gjør han det. Minustegn. Men det er veldig lurt, så får vi alt.
alt en suppe inni her. Ok, her har vi 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Da skriver vi 36. Det der gjør det enkelt for oss. Vi har et lite problem. Hva med uppercase? Men jeg tror at instring finner det uansett om det er upper eller lowercase. Det er ikke helt sikker på. Noen av dere som vet det? Hva? Ja, det tror jeg også. Så nå sier vi bare very good. Vi sier din is integer. Og så sier vi i er lik instring. Her bruker vi den på nytt igjen. Let fra 1 i tegnliste etter tegn. If i er større enn 0, den, da fant vi tegnet. Og hva skal vi gjøre nå? Jo, nå skal vi telle opp. Nå skal vi si at frekvens av, ja, vi må få med bok, og indeks i er lik økes med 1. Jeg sier denne løsningen med å lage denne stringen her, den er så smart at jeg kom ikke på den forrige gang jeg lagde det her i oppgaven. Men dette her, nå får vi æ, ø, å som ellers var et problem, så vi slipper å sjekke masse if-setninger. Vi bare har laget denne sværsingen, ulempe med at vi måtte skrive alfabetet her da. Men det var ikke noe så lang tid. Veldig enkelt, og hvis vi vil ha et nytt tegn, no problem, vi bare putter på tegnet der. Og hvis vi vil gjøre det her veldig brukervennlig, så legger vi det her en tabell. Da brukeren kan gå inn i tabellen og putte på de tegnene han vil ha. Så kan han ha språkforskeren som ikke har peiling på data, bare taste inn noen nye tegn der, og så kommer de med i neste analyse. Flott. Så nå teller vi opp, og vi må oppgi bok. Så når vi kaller den her tell opp her nede, så må vi fortelle hva slags bok vi jobber med. Yes. Nå har vi egentlig gjort hele jobben. Det er selvfølgelig noen småfeil her, men hvordan skal vi oppføre her? Hvis det stod noe i oppgaven? Nei, vi kunne gjøre som vi ville. Vi kunne ikke det. Ja, vi kan smekke det inn i en tekstboks. Du kunne selvfølgelig lagt i en fil. Altså i virkeligheten vil du gjerne ha ting i filer, for da kan du bevare datene til ettertid. Men vi lager det i en tekstboks. Så vi og tilbake, vi kan ta en save her, det er alltid lurt. Og vi finner på med vår igjen, der. Og siden. Dit, og så lager vi en stor tekstboks her nede. Vi kaller den, vi kaller den tekst R for resultat. Flott, nå har vi den. Yes. Ja. Vi kan jo først ta ut gjennomsnittet. Jeg har ikke tenkt å huske det. Det kunne jo bare lagt inn i tekstboksen direkte. Ok, vi forsøker å lage en pen overskrift. Vi sier at tekst er lik gjennomsnitt. Og bok. Jeg skal lage en layout da.
på, altså hvis jeg skulle gjort det her skikkelig, så ville jeg selvfølgelig lagt det her i en tabell og satt inn et på som viste det her på en flott måte. Ok, nå har vi fått en overskrift. Og så skal vi si at yes, da har vi fått en ny linje også. S er lik, S tar vi med overskriften, og hvor har vi navnet på boken? Boknavn? Ja. S, S, S. Jeg tror vi skal putte det her inn i et greie. Boknavnet vil jeg ha som et array. For da har jeg boknavnet her direkte. Og da kan jeg si for den. Og ja, problemet er det blir ikke noen fin layer på boknavnet. Noen ganger er det markens grøde og så er det sult, sant? Så det vi kan ha noen tabber her og sånne ting, men jeg gidder ikke redigere. Gjennomsnitt O. Vi kan ha noen blanke mellom i hvert fall. Men pent ble det ikke. Mye bedre lagt i en rapport. Ok, da har vi fått da har vi lagt inn alle bøkene. Lager en blank linje. Vanskelig å formatere i tekstboks. Jeg burde spurt om lengdene på boken her, og så lagt inn noe. Jeg kan jo fikse denne boknavnet her, vet du. Se her, sult. Det er lurt. Det eneste man passer på er at jeg må ta vekk de blanke her, for da vil man ikke finne boken. Og da har alle bøkene fått samme lengde på navnet sitt. Uff, det var en billig måte å gjøre det på. Markens grøde, sikkert ikke trenger så mange blanke mellom her. Og her trenger vi mange blanke, for der blir det et lite. Sånn. Jeg bare forsøker å redigere det her. Det er ikke noe ord. Sånn. Ja. Nå har vi skrevet ut en overskrift. Vi har skrevet ut data om de tre bøkene. Og
element har vi? Ja. Vi kan si for i lik 1. Ja, det er ikke helt sikker på hva det går med ubounded på at til lengden på tegnliste vi. Yes. Og så skal vi skrive ut et tegn. Sånn. Vi gir ikke sortere noe sånne ting her. S er lik S og tegnet, det må bli tegnliste av I. Da har vi A, B, C og så videre, skriver jeg ut her. Og skal vi telle frekvensen. Kanskje vi skal ha en blank I mellom her. Og frekvens. Og en blank og frekvens av bok 2 og I, og en blank og frekvens bok 3 av I, og så en VB New Line. Vi må ha en overskrift her. Hva skal den være? Jo, først har vi tegn. Og da må vi ha litt der blanke for tegnet 1, og der har vi 4, 1, 2, 3. Og så skal vi ha navnet på bok 1, og så skal vi ha en blank, og boknavn 2, så vi tar gjennomsnitt ferdig først, og en blank, og boknavn 3, og VB Nyland. Yes, da må vi kanskje ha noen flere blank I meg. Nei, vi ser det her går bra vidt. Og så må vi legge det inn I resultatlisten. S. Må vi deklarere S. En string. Og så må vi sjekke hva vi ikke har deklarert. Ja, vi lagt den om til R. Hva? Åja, 1, 2 og 3, ja, der var det feil, ja, riktig for den andre. Takk for den. Alltid helt høy med ting vi ikke deklarerer. Expected array. Der var jeg litt kjapp.
uke. Det skjer ikke mye. Jo da. Jeg la noe pin inn at Sylt skulle være lenge borte da. Jeg synes det var litt like tall her. Vi må sjekke det. 3, 7, 5, 3, 3. Nei, 55, 3. Ja, nei. Men alle 3, 7, der må vi gjøre en feil. Ja. Disse blanke lager, her får vi A, B, C, alle sammen. Så vi må selvfølgelig ha prosenter her, skal det være noe. På engelsk må vi legge inn en, vi må si at denne tekstboksen går. Vi må selvfølgelig skråle bare på den. Det er greit. Men vi så på det vi har en feil. Hvorfor i all verden er... Vi kan nesten ta det her i neste time. For bare gjennomsnitt. I hvert fall en feil vi har gjort. Vi bør nullstille her. Sånn, vi må... Når vi gjør det her for tre bøker, så bør vi kanskje nullstille mellom hver bok, eller så tar vi med den ene boken inn i det andre. Så det er i hvert fall én feil. Og så må vi sjekke bok 1, 1, 2, 2, 2, tredel er lett å gjøre feil der. Men jeg forstår ikke helt hvorfor jeg lager sånne fine layouter at han ikke... Jeg har jo blitt blanke. Han virker som han overså de. Men jeg ber å skrive ut en bok med så mange tegn. Hvorfor i verden skriver han ikke de blanke når jeg ber om det? Jeg har ikke bedt om noen... Vi gir blanken i den... Ja, og så må vi... Jeg tror i denne oppgaven skal vi ikke regne gjennomsnittlig prosent. Frekvens i prosent på hver av de tre bøkene. Ja. Hva betyr det? Jo, det betyr at jeg ikke er interessert. Nå teller jeg bare hvor mange tegn som finnes. Det er jo ganske uinteressant. Fordi at hvis det er en stor bok, så vil det være mer tegn enn en liten. Så vi må telle opp her når vi teller opp antall tegn. Så tegner vi opp frekvensen på denne boken her. Og så må vi si total antall er lik total antall pluss 1. Det er antall tegn i hele boken. Her er det fordelt på hvert enkelt tegn. Her er det fordelt på en hel bok. Så vi må deklarere denne totalantall. Det er en lang. Vi kaller den tegn, sånn at alle forstår hva vi mener. Sant? Totalantall tegn. Yes. En per bok. Vi trenger jo egentlig ikke lage det her for hver bok. Vi kan jo ta en bok, skrive ut, en bok og skrive ut. Og har skrevet i en fil, så er det gått helt fint. Men hvis vi lager tekstbok, så kan det være greit å ha de ved siden av hverandre. Så
ikke gjøre det. Vi skal på hver bok, på bok lik 1-3, på hvert tegn. Og i lik 1-2, lengden på tegnliste. Så skal vi si at frekvens av bok av i er lik frekvens av bok av i delt på tal, jeg kalte den total to. Så deler jeg på, så jeg får også ganget med 100, da har jeg fått 1%. Det er gul. Da får jeg andel punktum, for eksempel, i hver bok. Andel A i hver bok. Ja. Ja, det er fordi at vi har et array her. Vi har brukt det før. Vi har et todimensionalt array. Altså en firkantet matrise. Første variabel går fra 1-3. Den neste fra 1-36. Så normalt har vi hatt et array bare med én indeks. Da bruker du bare én. Men her har vi to indekser. Vi gjorde noen sånne KT-vurderinger i en oppgave her, og da brukte vi sånn todimensionalt array. Ok, så det er, jeg tenker det her som 36 kolonner, 3 rader. Men vi har ikke deklarert den her, tror jeg, til kreft på det. Kanskje er det sånn utenom hvis vi ikke gjør det nå, da. Vi får ikke noe gjøre neste time, så må jeg gjøre. Vent litt. Division by zero. Vi har nok ikke tatt opp den, nei. Bok 0. Bok 1. Jeg bare tenkte på division by zero, det vi helt ikke bør ha, sant? Hvor har vi denne advarselen på? Den hadde vi... God, great. Har vi tatt opp den? Total antall tegn. Da skulle vi telle opp her den. Settes til 0 der, på bok 1, 2 og 3. Bør telles opp her, bok og tegn. Hvorfor blir den litt null?
tar det här i nästa timme. Jag står inte helt. Total antal termbok deklarerat. Åh ja. Total antal term. 1 till 3. Ja. Bok 1 till 3. Plus 1. Nullställas där. Ja, det här får vi ta i nästa timme. Jag är inte helt säker på hur det blir tänkt. Vi får göra genomsnitt i längd och allt det andra. Vi får få i alla dagar. Det är som vi kan köpa den där grejen. Kanske vi inte har lucka i bilen vår. Vi tar pause och så hinner vi den färden nästa timme. Det är klart.